Marianne Søsflot Klæbo er tilbake i knallform. I sin Tour de Ski-debut klinkte han til og vant sprinten her i Toblach. På damesiden gikk det verre. Vi hadde ingen norske jenter i finalen, og det ble svensk jubel. Og slik må selvfølgelig feires. Nå hylles dere for flossdansen. Gjør vi det? Ja, men jeg kan bedre. Altså, du kan bedre? Ja, min teknikk kan bedre. Kan vi få se, da? Nei. Hvorfor ikke? Nei, men det er bedre. Jeg sier at jeg kan bedre, så får vi se om jeg kan det. Oi, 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 oi. Bra stil. Ja, det er nydelig, nydelig. Det er bra stil på svenskene. Det skal man. Ja, men vi har pratet om å flosse noen gang i og nå når vi har två på pallen, så tenkte vi at ja, vi tar og bjuder på den nå, så er den Tour de Ski börjar, så at det blir litt rolig å titte på TV også. Ja, det er bra ikke jeg skal gjøre det, for det kan ikke jeg, så jeg kan gjøre den på Fortnite. Det skal jeg klare, men å gjøre den til en real, det er ikke like god. Som vi ser, også de svenske journalistene vet hvordan man skal flosse og feire denne fantastiske innsatsen, må vi kunne si om våre naboer. Emil Iversen ble nummer 5 her på sprinten, og utenfor skisporet så smiler også lykken for trønderen. Er du forelsket om dagen? Ja, det er jeg. Det ser du. På hvilken måte da? Det ser du på ansiktet, ja. Har du fått deg kjæreste? Ja, det er det samme. Men hvordan er det, ja, og har funnet noen? Nei, jeg synes det føles bra. Jeg vet ikke, du er kanskje single, så ja, du... Ja. Nei, det føles veldig bra, så jeg trives da. Blir du bedre skiløper av det? VG har jo trukket den konklusjonen tidligere. Ja, det virker mye som tyder på at jeg blir bedre på ski av det, så det er jo vinn-vinn, altså. Du driver hinta litt på Instagram her, men nå er det altså offisielt, altså. Ja, det er jo sikkert det. Jeg vet ikke hva det kalles offisielt. Eller ikke, men ja. Ja, det er koselig å høre. Ingvild Flygstad Østberg blir sett på som storfavoritt til å vinne Toren sammenlagt, men hun røk ut i kvarten her på sprinten, og da raste opplendingen. Men ja, du så forbanna ut da du gikk gjennom her første gang. Hva gikk gjennom hodet ditt da? Nei, jeg pleier å klare å liksom beherske meg litt, men jeg kjente at nå ble jeg litt forbanna. Jeg blir jo forbanna på meg selv at jeg ikke griper de mulighetene jeg får. Og ja, at jeg, når jeg har såpass mulighet og kjenner at jeg har en sjanse, hvis du liksom bare henger som et slips bak og bare ikke har en nubbsjans, da er det liksom ikke noe jeg egentlig blir irritert for. Men hvis du føler at du er ganske nærme å ha en viss sjanse, da er det liksom, det er da han blir irritert, så jeg måtte bare få ut litt frustrasjon med en gang jeg kommer i mål der. Vi håper det går bedre for Østberg på søndag. Da er det 10 og 15 kilometer intervallstart her i Toblach.